Ja, mamma, jeg skjønner det, men... Altså, vi på en øy. Det verdens tryggeste sted. Bare slapp av, ok? Du trenger ikke å bekymre deg. Ja, men... Hva er det som skjer? Kommer jeg med? Hvis du faen! Kommer jeg inn? Kommer jeg inn? Kommer jeg inn? Let us see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them.